God morgen, gutter! Morning! Good morning! God morgen, Ole Martin! Er du så glad i meg? Nå har Niklas her servert litt deilig frokost. Åh, jeg gleder meg til å smashe dette her og hamre det og bare... Utsikten. Det var chill som barn å nyte en liten tur, så gjør jeg det. Skal vi se på utsikten her? Ja. Ja. Nå skal vi ha en liten hyttetour. Ok. Vi skal ha en liten hyttetour. Slik ser hytta ut. Veldig fin hytte, stor. Det er altså da hytta var på Hemsedal. Skal vi gå inn? Nå går vi inn. Her har vi da gangen. Veldig enkel. Helt normal gang med sko og sånt. Inn i selve hytten. Her en liten gang til. Her første soverom. Det to sånne små enkelsenger. Kanskje det minste rommet i huset, egentlig. Her kommer vi da til kjøkkenet. Fin kjøkken. Eller hva? Det uttales kjøkken. Ikke kjøkken, men kjøkken. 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 Her sitter Ole Martin og jobber med denne reklampen. Kult. Går det bra? Ja. Kanskje for at det er oppslettet. Veldig greit kjøkken. Her sitter vi og spiser frokost. Skjede. Svinn skjede. Svinn skjede der. Det er kjøkken. Kjøkken. Jeg er veldig glad i skjeder da. Skal vi dra på kino? Her er sofa nummer 1, og så er det... Ja, nå er det litt rotet her, for jeg driver og filmet, men... Det er ikke rotet da, det er omarbeidet for produksjon. Ja. To vitt forskjellige ting. Ok. Så her er stuen. Høyt under taket. Det er fint her. Og her går det trappen ned, men vi kan gå ned nå snart først. Så vi går bort til gangen her. Det er første, så andre soverom her. Det her er Nikolas sover og gjør shit. Her er bad nummer 1 så langt. Nei, det er sofa. Nei, sofa. Her er en dusj og do. Vi kan altså gå ned trappen, så skal vi se hva som skjer her nede. Så, her kommer vi da inn i trappen, og så kommer vi på det første rommet. Det er her jeg og Martin koser oss. Her ligger vi og sover. Veldig, veldig greit rom. Så er det køyesenger der, og så er det skap der, så er vi meget... Her er en veldig fin utsikt da, utover Hemsedal. Så går vi videre. Nå går vi innover der, og så går vi innover der. Vi kan gå her. Her er det... Nå er det et annet soverom. Veldig fint, enkelt soverom. Med køysenger. Et skap. Ganske greit. Her inne er bad nummer 2. Det er et bad med badekar. Toalett. Dusj. Og meg. Her har vi et tredje bad. Jeg vlogger! Det er speil igjen. Vaskedo. Jeg snakket av til deg! Snakket til? Til vifta.
Takk. Så er det da dusjen. En dusj, og så har vi bastu her. Jeg vet ikke hvor mye dere ser, men... Her er rom nummer 4. Enda et sånt rom som minner på de andre. Ganske enkelt, her er det ikke køyesiden da. Her er det bare et speil. Men det siste ting jeg kan vise da, det er terrassen vår, som er... Oi, stativ. Veldig fin. Her er vi utsikt over hele Hemsedal. Og over bakken. Nei, det er veldig, veldig fint. Så skal vi titte ned på de andre hyttene og sånne ting. Altså, det som jeg synes er ganske sykt, at jeg har nått nå 10.000 abonnenter! Wow! Ja. Jeg har nått 10.000 abonnenter, folkens, og det er helt insane. Jeg skulle gjerne liksom gjort noe sånn sykt og bare klikket litt i vinkel og sånne ting, men det er liksom ikke helt min greie, da. Ok, Henning, ro ned. Ok, det her er ikke helt meg. Jo da. Uansett, jeg skal ha en 10.000 spesial. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Muligens at jeg skal ta og kjøre på en sykkel ned den bakken her. Vi får se. Jeg lurer på det i morgen. Men, ja. Tusen takk. Jeg har faktisk ikke ord. Det er helt insane. Jeg husker at på starten av året så var drømmen min å nå 10.000 innen året. Men jeg trodde ikke at jeg kunne nå det. Og nå sitter jeg her. 7 måneder etterpå. Etter at jeg begynte på delevlogging. Jeg hadde 10.000 abonnenter. Takk til alle dere som følger med kanalen min, og som følger med, og som kommer innom hver dag og ser på mine shitty vlogs. Ok, ja, tusen takk, folkens. Det er ganske sykt. Hvordan går det her, gutta? Hvordan går det med redigering? Går det bra? Snart 2 reklamefilmer, helt ferdig. Har du prompa? Kanskje. Ok, så, Ole Martin, kan vi få lov til å se litt hvordan det går her? Nei. Wow! Det klarte godt for veldig dårlig, Martin. Acting not. Det er ikke Acting. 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 Slutt å spille mime så mange ganger. Acting. Acting. Slutt! Acting. Slutt! Acting. Slutt! Acting. Slutt! Acting. Slutt! Acting. Slutt! Acting. Aaaaah! Vi prøver å finne nye hårskiller til Henning. Fordi vi begynner å bli liksom, vi prøver å liksom skape et nytt image. Så, her prøver vi å få bad boy sleik-looken. Jeg er ikke helt enig, ass. Jeg er ikke helt frisør, da, så jeg kan ikke... Han er ikke så mange frisyrer, da. Tror jeg det blir frønnet annet. Ja. Jeg ser det som Hitler. Så jeg vet ikke hva man skal kalle liksom denne, men... En... Litt sånn... Slags sos... Som går på nissen eller noe. Ja, vi prøver en annen. Så her har vi gått for en... Halvveis emo, litt sånn... Sleik... Jeg vet ikke. Hva synes du selv? Nei, vi må prøve noe annet. Nei, det går ikke. Nei, prøv noe annet. Hvordan ser det ut nå? Så her har vi gått for en... skolegutt. Bollesveis. Litt nei, sånn... Nei. Litt sånn... orka ikke å ordne hår i dag. Rett fra dusjen. Jeg liker det. Takk. Jeg er fornøyd.